Da vi begynte å lage Mattis-serien, så var det et ønske om å lage en annen type barne-TV. Barne-TV var da stort sett dukker som lekte, eller det var voksne som lekte at de var barn. Jeg ønsket å lage et program hvor det handlet om barn selv, med gleder og sorger, og var nok ganske inspirert av Anne-Kat. Vestli og hennes bøker. Pappa? Det er det morgen snart. Jeg tror vi skal sove litt grann til, ja, Mattis. Jo vel. Noen ganger våkner Mattis så tidlig at mor og far ikke vil opp ennå. Det synes han er kjedelig. Nå er det vanskelig å jobbe med barn når de er så små, så det var grunnen til at vi valgte å jobbe i egen familie. Og så ble det på en måte nesten den første sånn reality-serien i Norge. Skulle jeg gjort det en gang til, så ville jeg i alle fall ha gitt Mattis et annet navn, sånn at han skulle slippe å bære med seg og bli gjenkjent opp gjennom hele livet.